kommer hjem. I dag er det torsdag den 28. februar. Det er siste dagen i februar. Så det vil si at i dag eller i morgen så skal jeg filme en kroppsmålsvideo. Det har ikke skjedd så veldig masse. Men vekta nå litt annerledes, så det er jo fordi at jeg er på pulverkur. I dag så er det preoperativ dag. Og jeg skal prøve å ta akkurat med på så mye jeg får til. Og så tar jeg en liten oppsummering på når jeg kommer hjem. På hva vi har gjort og sånn. Men i dag, dere, så snør det. I Trondheim. Og det har vært så fine dager med bare veier og gressletter. Og... Men nå snør det. Denne tiden på året er noe av det verste som er. Fordi at det er så ustabilt. Men det er vel noe vi bare må regne med. Nå skal jeg spise frokost. Dag 4 på pulverkur. Og jeg har væske som jeg skal fylle på etterpå til bilturen. Og jeg skal sminke meg og ordne meg, så snakkes vi snart igjen. Da er vi kommet på Orkanger, og nå er det bare veldig mange prøver og tester som står for tur, samt en del samtaler med både kirurg, fysioterapeut og sykepleier, tror jeg. Litt usikker, jeg husker ikke alle sammen som ble nevnt, men det er noe det som står på agendaen, så får dere bare bli med på det som skjer. Nå har jeg fått på pysjbuksa, og jeg er kommet hjem. Og jeg kom hjem fra preoperativ dag. Det har vært en veldig interessant dag. Med masse informasjon, men hovedsakelig informasjon som jeg visste på forhånd. Eller ja, det blir jo litt det da. Så vi har... Jeg har snakket med sykepleier, fysioterapeut, lege og anestesilege. Og jeg har blitt tatt blodprøver, målt blodtrykk. Jeg har tatt urinprøve. Ja, så nå er jeg klarert for full guffe. Så nå blir det faktisk den 13. mars. Og det er 12 dager til. Så nå, jeg kommer hjem, ja, klokka er litt over 2. Jeg skal lage meg lunsj. Eller ja, det blir noe lunsj. Og så skal jeg ha litt høypinn, så jeg tror kanskje jeg skal legge meg ned på litt. Men først så må vi sette oss i sofaen og prate litt. Bort fra det flotte lyset, si. Åh, klarer jeg nesten ikke å holde opp. Det var ikke så verst lys her heller da. Ok. Ja. Så det er 12 dager igjen til jeg skal opereres.
Og vi fikk en del spørsmål. Altså, jeg sier vi fordi at det var flere enn jeg som var der, selvfølgelig. Vi er til sammen 3 stykker som skal opereres på onsdagen den 13. mars. Så var det en person, en av dem tre, en av oss tre som ikke dukket opp i dag, eller jeg vet ikke, det kan hende at den var der tidligere da. Det vet ikke jeg. Men i hvert fall jeg og EIT fikk veldig mye informasjon hver for oss. I tillegg så veide de oss og målte oss. De spurte liksom om vi hadde noen bekymringer, eller om det var noen spørsmål vi hadde som de kanskje kunne hjelpe oss å svare på. Og det viste seg jo det da, at jeg skal ta en blodfortynnende sprøyte kvelden før. Og jeg skal ta den samme sprøyta i 14 dager etter operasjonen. Åh, det kjenner jeg gruer meg litt til. Det blir en veldig... Det blir litt heftig å sette sprøyte på seg selv. Men man blir vel vant til det også. Og så vi fikk en liten, ikke en gjennomgang, men vi fikk litt informasjon om den sprøyta. Og så fikk vi veldig mye informasjon om hvordan det kommer til å foregå på selve dagen. Og så at vi kommer dit, får medisin, eller vi får smertestillende, der vi blir suttet venflon på, og får antibiotika intravenøst. Eller noe sånt, tror jeg. Ja, uansett. Vi får i hvert fall antibiotika. Og jeg har fått vite at jeg skal opereres 10:30 på dagen. Så det kjenner sikkert ikke greit. Med det faktum at vi skal møte opp 7 på morgenen, og vi er nødt til å kjøre hjemme fra 6. Så da er det greit å skal opereres 10:30. Det blir innmari spennende fremover nå, for jeg er jo på dag 4 på pulverkur. Og jeg har til sammen nå gått ned 2 kilo. 2 kilo på 3-4 dager. 2,1 kilo faktisk. Rett skal være rett. Og nå er jeg faktisk under 132 kilo. Nå er jeg 131,8. Og det føles veldig, veldig bra. Det gjør det. Og jeg kommer jo til å sikkert gå ned litt mer nå på pulverkur også. Så, oh yes. Jeg er veldig motivert, og jeg er veldig inspirert. Jeg blir veldig inspirert av alle fine tilbakemeldingene jeg får av dere, som både følger meg på YouTube og på Instagram. Jeg har fått en hel gjeng med venner, nye venner. Og jeg gleder meg til fortsettelsen. Det gjør jeg. Tilbakemeldingene som jeg får fra dere om at jeg faktisk dokumenterer den prosessen her, er så positiv. Og jeg får også tilbakemelding fra helsepersonell, både på sykehuset her og sykehuset i Porkanger, at det er veldig bra. For jeg vil tro også at det er flere som jobber i helsevesenet som lurer litt på hvordan det kommer til å gå med pasientene sine, og hvordan det går med dem videre i livet etter en sånn operasjon og sånn. Så jeg håper nå jeg kan bidra til litt. Men som jeg har sagt før, så gjør jeg jo hovedsakelig det her for min egen del. Det er viktigste for meg at jeg har noe å se tilbake på. Og at jeg faktisk ser fremgangen. Og det kommer jeg til å gjøre. Jeg gjør det jo allerede. Jeg må faktisk nå på den lønningen som skjer nå, rett før operasjonen, så må jeg sette av en del penger til nye klær. Jeg kommer ikke til å handle riktig nå, men jeg kommer til å måtte ha nye klær snart, for de fleste buksene jeg har nå, de er for store. Og de buksene som jeg har tatt vare på, som jeg skal bruke etter å ha operert, de er for små ennå. Så jeg dotter litt mellom 2 stoler nå. Men kanskje jeg skal kjøpe en tights eller en sånn joggebukse eller sånn og gå i dem. Så det var egentlig det jeg hadde å informere om den dagen her. Jeg håper at dere har likt videoen og synes å finne det interessant og informativt, ikke minst. Så vil jeg nok komme en ny video i morgen som går på en challenge som jeg skal ha. Med meg selv, men også med dere. Og det strider egentlig litt mot det som jeg snakket om i sted. Men det får dere se i morgen. Så ja. Nei,
Da ønsker jeg dere alle en riktig fin torsdag videre, og så ses vi i neste video. Ha det!